Hei og velkommen til en ny Clash Royale-video der jeg testes dere dekk. I dag så tester jeg dekket til Anders Lov, og han bruker dette dekket her som består av bueskyter, barberer, kjempe, kanon, og nisser, og spydnisser, skelett army, og ja, healer. Jeg vet ikke om jeg sa kjempe, men kjempe også der. Så la oss hoppe rett inn i kampen, og så ser vi hvordan dette her går. Santiago, ok, vi spiller mot en Santiago, lykke til. Ok, han er der, da kjører vi en slik, wow faktisk. Der. Vi nå gjør ikke sånn der. Og... Nei, der. Nei! Han er smart. Men jeg fikk den ned da, jeg fikk den ned. Jeg tenkte ikke på det, jeg skulle vente litt lengre. Jeg har 3 point, 4 point. Ja, skal jeg bruke kanon og kjempe? Nei, kjempe. Kjempe er ganske bra. Jeg er litt usikker hvor jeg vil sette kjempe. Jeg tror jeg skal sette den slik. Og jeg håper ikke han setter ut noe veldig bra, fordi han kommer garantert til å gjøre det. Barberer mine pekka. Ok, ting går, kan gå veldig fort ned her. Da gikk de ned. Ok, vi setter ut barberet. Det er... Oi. Gikk fort ned i barberene. Men det er greit. Nå må jeg bare spare på en skelettarmé, for han kommer sikkert til å bruke... Klart... mine... Eller sine... Hva heter det? Prins. Nå sparer vi litt mer. Jeg fikk litt mer... damage på tårnet hans enn det han forhåpentligvis gjorde på meg. Jeg er litt usikker. Jeg har ikke så mye som kan ta ting opp i luften nå. Det blir slik. Det blir barberer bak da. Ballong. E1, ok. Da går den ballongen ganske fort ned. Det ser ut som at jeg klarer å få ned tårnet. Ja. Venstre tårnet er nede. Veldig bra for min del. Kanon. Kjempe, nå rusher vi. Klarer vi å rushe bra nok da? Det er spørsmålet. Der kommer så klart ballongen. Barberer. Ja. Tårnet er rett og slett ganske nede. Jeg bare rusher han slik at han har litt mye å gjøre. Han begynner å gråte. Da gjør jeg altså sånn. Bra spilt. Og der fikk jeg 3 kroner. Så det var ganske bra, bra. Se, lykke til. Nå var ikke jeg så veldig, snakket ikke jeg så veldig mye, for jeg konsentrerte meg litt. Men sånn er det med det saken. Jeg kan åpne litt kister. Gull, og så får vi kanon, kjempe, ok. Mer gull, ridder, Tesla. Vi aktiverer ikke den. Jeg kan aktivere den der. Gullkiste, mer gull, kanon, skjeletter og piler og infernetårn. Ja, det er nice. Så la oss prøve et nytt dekk. Da var jeg tilbake med en nyttig dekk. Denne gangen så er det Gangsta Norske Gaming. Og den består av Lakehorde, Ildkule, Musketer, Prins, Kjempe, Spydnisser, hva heter den? Heks og Vakyr. Så, oi, jeg vet ikke om jeg sa det da, men la oss starte. Nå begynner jeg å bli litt sånn, at jeg glemmer ting. Vi spiller mot en rar person, jeg vet ikke hva det er. Skal jeg kjøre rett på med kjempe? Og vi ser hva han gjør. Vi setter ut veldig fort de ting. Det er de tingene her. Heks og kjempe og spyd. Oi, der kom de der skjelett-armen. Og en kjempe-skjelett. Det vil si at min går ned og dør sannsynligvis. Hvorfor var den ene spynissen? Det er helt greit for meg. Forhåpentligvis så håper jeg han ikke har noe veldig sånn... Skal vi se hva han har.
Å, klarer han det? Ja, nissetenne. Klarer han å få ned tårnet? Nei, akkurat ikke. Da kommer han med heks. Heks er ganske OP. Valkyr. Here we go. Tusen takk, det er Valkyr. Da har vi en musketer og Valkyr som er på hjemmebane. De nærmer seg. Venstretårn, Valkyren treffer tårnet, og det er en bomber. Jeg fikk jo så klart venstretårn. Den er bra for min del. Og da kjører vi en kjempe på venstre side. Jeg har litt lyst til å kjøre også en... Oi! Jeg har plassert den feil. Sånn er det. Man kan ikke alltid treffe riktig, kan man det. Det var litt synd, men jeg fikk ganske bra damage på venstre tårn, da. Nissetørne? Nei, nissetønne, ja. Ok, da får vi bare bruke spydnisse der. Forhåpentligvis... Så har han ikke noe som jeg kan stoppe den her med en gang. Da, da kommer så klart hans kjempeslett. Da går min ridder ned. Men det er greit, jeg fikk jo ned den. Klarer vi å få opp kjempe der. Sammen med en heks. Da kommer han med... Oi, oi, han har veldig mye luftangrep. Skal jeg få opp den der før ting og tang skjer? Den er veldig flink den der og der. Skal vi se om vi klarer nå å treffe riktig. Ah, den var nesten det. Ok. Hva setter han ut med den? Ok. Får vi bare kjøre litt illekule. Han har veldig... Jeg skjønner ikke hvorfor han bruker nissetønne der. Bare fordi han har lyst til å prøve å få ned tårnet mitt uten å vite om det. Stor sannsynligvis for det. Vi kjører sånn. Vi vinner runden, fordi da gikk høyre tårn ned. Det var en bra runde for min del. Bra spilt. Bra spilt. Da tenker jeg å avslutte denne episoden her for i dag. Jeg håper dere likte denne Clash Royale-en. Jeg takker for meg. Da tenker jeg å avslutte denne episoden for i dag. Jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, like videoen eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet på nye dekker jeg kan teste ut. Tips og triks, det trenger jeg. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det. Fordi da kan det bli en del av linseluser. Og det setter jeg også stor pris på. Snakkes vi. Ha det bra.